Hallo igjen, godt folk, og venner og bekjente og fiender og klimahysterikere og klimaskeptikere og alle sammen som opptatt av klima og naturen og miljøvern. I dag skal vi snakke litt grann om grønn vekst, grønne jobber og grønn omstart, som våre politikere snakker om og som mener at dette fremtiden. Dette det såkalte grønne skiftet. Og det ikke småtteri vi skal gjennom dette samfunnet, fordi vi inne i en total omlegging av hele samfunnsstrukturen, hele energisektoren vår skal revolusjoneres. Og årsaken til dette, det ikke det at vi mangler energi, eller at vi trenger mer energi, eller at vi trenger, at Norge trenger et grønt skifte, fordi det har vi hatt for 100 år siden. Hele årsaken til dette at jorden skal reddes, fordi klima gått amok, og det vår skyld, og nå skal vi redde klima. Så hadde det ikke vært for klimasaken, så ville det ikke vært nødvendig å bygge vindmøller på hver eneste fjelltopp. Men det det også nødvendig, det vi har ikke noe valg, sier statsministeren, og det umoralsk å tvile, sier den forrige statsministeren. Så det blir altså, nå vi da også inne i det grønne skiftet med grønn vekst, grønne jobber og grønn omstart, og grønne veksten det grønn vekst? Ja, det det. Det enorm grønn vekst. Det så mye grønn vekst at det nesten ikke til å tro. Det flyter 40-50 milliarder inn i grønn vekst fra det offentlige, altså fra dine penger da, inn i dette kjempestore omleggingsprosjektet, denne samfunnsrevolusjonen som våre smarte politikere inne i. Og har startet opp og står bak. Og de har da skapt enorm grønn vekst, fordi nesten alt i Norge handler om klima. Hvis du skal bygge noe, så det klima. Hvis du skal kjøpe noe, eller handle noe, eller gjøre et eller annet, så klima involvert på en eller annen måte. Og alle departementer, alle bedrifter, alle sammen må tenke klima hele tiden. Så, og dette koster selvfølgelig mye arbeid, og da må man ansette masse mennesker, så klimaskiftet, og det omfatter nok minst 10 000 mennesker, kanskje 20 000 mennesker bare i Norge. Så absolutt det grønn vekst. Og det også da masse grønne jobber, selvfølgelig. Det jo mange, mange som jobber med å få til denne samfunnsrevolusjonen. Så det jo sant. Det skal man ikke stille noen spørsmål ved. Det absolutt grønn vekst og grønne jobber. Og det da en grønn omstart. Ja, det det? La oss se litt på resultatene. Fordi her tar man jo en kjemperisiko. Man bruker mange, mange titals milliarder hvert år på det såkalte grønne skiftet. Og hvorfor ikke media litt mer skeptisk til dette? Hvorfor stiller ikke media seg, altså NRK og Aftenposten og TV2 og VG og Dagblad? Hvorfor stiller ikke flere kritiske spørsmål rundt dette? Og sist men ikke minst, hvorfor ser de ikke på resultatene fra andre land som ligger langt foran oss i løypa med å bygge vindkraft og se hva som skjer der? Fordi vi må jo gå ut ifra at norske politikere bygger vindkraft på Haramsøy og alle disse nydelige naturstedene, fordi de vet at vindkraft virker og vil revolusjonere energileveransene i verden. Men problemet at det skjer jo ikke. Altså, det virker ikke i Tyskland. Det også helt unødvendig. Vi har ikke noe. Man får liksom inntrykk av at vi bygger vindmøller over hele Europa og hele verden for den saks skyld, og vindkraft på havet og sånn, fordi vi har en energikrise. Vi mangler energi, og det gjør vi ikke. Verden mangler ikke energi overhovedet. Det kull og uran og thorium nok bare i Australia, nok til å holde liv i verden i Gud vet hvor mange ti år, og kanskje 100 år. Tilsammen over hele verden så det masse, masse energi, billig nede i bakken, bare grav det opp og bruke det. Men det kan vi altså ikke gjøre, fordi da går jorden under, hvis det sant. Og hvorfor ikke media mer skeptisk til den påstanden? Det noe helt sikkert, særlig fordi det har de sagt i 30 år. Minst har klimaindustrien sagt at vi har 10 år igjen, eller vi har 5 år igjen. Det har de sagt i 30 år, og hver eneste gang så har det slått feil. Så hvorfor ikke media mer kritisk? NRK får ikke lov å være kritisk lenger.
Selv altså alle journalistene i NRK må følge deres nullpunkt og si at nei, vi får ikke stille spørsmål ved om det er klimakrise og den er menneskeskapt, og mennesket skal gjøre noe med det, og våre tiltak faktisk virker, og vil revolusjonere verden, og klima vil deretter gjøre som vi vil. Det får man ikke lov å stille noen spørsmål til. Referer forrige video om vitenskap, hvis du husker den. Hvis du ikke husker den, så står tavla der fortsatt ennå. Så, ja, du finner den lenger ned. Så kan du lære litt om hva som vitenskap, så blir du klokere enn en statsminister. Så det er ikke energimangel i verden som gjør at man driver med dette kjempestore, gigantiske energieksperimentet man inne i nå. Samfunnet vårt, altså hele samfunnet du lever i nå, det ikke 1750 lenger. Det ikke Maos Kina lenger, det ikke Nordkorea, det ikke Albania i 1970, og det ikke Irak i 2020. Fordi vi har et overskudd av energi som billig. Okay? Overskudd, billig. Overskudd, billig. Overskudd og billig, det de to viktige tingene med energisektoren i verden i dag. Man må ha nok energi, så man kan faktisk skape et moderne samfunn, og man har billig energi, for hvis ikke så blir maten dyrere, og da sulter folk ihjel, og så blir alle varer dyrere, og da kjøper folk mindre, og da blir det færre jobber, og så videre og så videre. Så vi helt avhengig av at energien billig, og vi har nok av den. Problemet med vindkraft at den verken billig, eller gir oss nok kraft. Det fossile, dette fossilfrie samfunnet da, de skal skape gjennom grønn omstart. Det skal da gi et samfunn i 2050, altså det bare 40 år til, da skal ikke trenge kull, gass eller olje som nå står for 90% av verdens energikonsum. Altså alle økologiske tomatene du spiser fra Italia, de kjørt hit med diesel, de laget av diesel, og det korn også, og maskiner som går på diesel, og fraktebåter og lastbiler som går på diesel. Okay? Så de ikke økologiske for 5 øre, alt sammen laget av diesel. Ferdig med det. Det finnes ikke noen elektriske lastbiler ennå, og jeg tror ikke det kommer på en stund heller. Vi får se. Og dette fossilfrie samfunnet, denne kjempestore revolusjonen av samfunnet vårt, hvor man risikerer, risikoen å få for lite strøm til alt for høy pris. Og da kan ikke samfunnet vårt fungere. Da faller hele samfunnet vårt fra hverandre. Da går vi kunk. Okay? Da vi ikke lenger et vestlig samfunn. Da vi Albania i 1970 eller Kina i 1960. Hvor alle sykler på grusveier, for det finnes jo ikke noe asfalt. Okay? Det risikoen. Det må du forstå. Så politikerne tar en kjemperisiko, men de 100% sikre på at i fremtiden, om 40 år, så skal vi ikke trenge kull, olje eller gass. Basert på hva da? Fordi hvis vi tar en titt på Tyskland, så har Tyskland bygd 30 000 vindmøller. De har bygd vindmøller så tett at det ikke plass til flere i Nord-Tyskland. Og de like avhengig av kullkraft fortsatt. I England så var det bare noen dager siden de også satsa veldig hardt på vindkraft, fordi det bare to ting som kan gjøre det grønne skiftet som vi har av teknologi, det vindkraft og solkraft. Biokraft ble for dumt, og batterier, det ble for dyrt. Så noen tror på det nå, men da kan de ikke matte. Så det vi står igjen med vind og sol. Så altså vind og sol, det det som skal erstatte kull, olje og gass. Okay? Det det de sier. Og dette satser politikerne våre 100% på. De satser hele sin karriere, hele sitt ettermæle, hele samfunnet og hele økonomien din og jobben din og fremtiden til barna dine på at dette faktisk virker. Bare så du skjønner hva som ligger i kortene her. Og media stiller ingen spørsmål ved dette narrativet. Ingenting. De tror på det fullstendig de også, og viderefører det, og putter inn i skolen og barna dine og inn i huet ditt. Så du også tror på det. Men det sant? Ikke det voksne folk skal spørre om? Dette sant? Okay. Fordi det en gigantisk risiko hvis det ikke sant. Og som sagt, i Tyskland, 30 000 vindmøller har ikke fungert.
like avhengig av kull og kullkraftverk som før. England, stor satsing på vindkraftverk. For noen dager siden så hadde de varsel om kraftmangel, nasjonalt varsel om kraftmangel, fordi et polart lavtrykk, et stort høytrykk la seg over Europa, og da ble det lite vind. Så det blåser verken i Tyskland eller i England. Og da leverer selvfølgelig ikke vindmøller noe som helst, eller veldig, veldig lite. Og da måtte altså England fyre opp kullkraftverkene for å redde samfunnet. Så de er også avhengig av kullkraftverk fortsatt, trass den store satsingen på vindkraft. I Ontario, Australia og California er det akkurat det samme. Det er kraftmangel på grunn av vindkraft og det grønne skiftet. Okay? Så vi har resultater. Det mangler ikke på resultater og empiri. Og observerbare resultater om at vindkraft virker ikke, det kan ikke erstatte kullkraft, fordi kullkraften står såkalt by, den står parat som backup power og hjelper til når vinden løyer, når det ikke blåser akkurat passe. Så vi har faktisk ganske store indikasjoner på at denne the grand plan med grønt skifte ikke fungerer. Men allikevel skriver ikke media noe om det. Fordi politikerne, på magisk vis, så tror altså politikere at i fremtiden, så hvis du bare bygger mange nok vindmøller, så vil det blåse mer. Men det vil jo ikke. Altså hvis du bygger én vindmølle, og det slutter å blåse, så mister du kraft fra én vindmølle. Hvis du bygger 100 000 vindmøller, og det slutter å blåse, så mister du kraft fra 100 000 vindmøller. Altså, det vil si at problemet blir bare større og større, right? Det skjønner selv en 12-åring. Dette skjønner ikke politikere. Det gjør det ikke. De som styrer landet vårt skjønner ikke den enkleste matematikken i det, at jo mer vindmøller du bruker, du bygger og blir avhengig av, desto større blir skadene når vindmøllene stopper og vindløyer. Ok? Helt innlysende, egentlig, for alle mennesker som bruker huet litt grann. Men det grønne skiftet handler ikke om å bruke huet. Det handler om å handle i panikk. Så de tror på fullt alvor at løsningen da er å bare bygge flere vindmøller. Og hvis vi bare gjør det lenge nok, så altså det har ikke virket i Tyskland, men hvis vi bare alle land gjør det, så kan vindmøllene begynne å dytte strøm hit og dit til hverandre. Altså disse landene, overføringskabler, kan dytte strøm frem og tilbake. Og så vil alt ordne seg. Men problemet med den tanken er jo at da må hvert eneste land i Europa bygge så mange vindmøller at når det blåser der, så kan de forsyne hele Europa hvor det er vindstille. Og det går jo ikke. Så mange vindmøller finnes det ikke, og så mange penger i verden finnes det ikke heller. For det vil ruinere samfunnet det også. Ok? Så her henger det heller ikke, og det er ikke bare det at empirien og observerbare resultater ikke virker, men det virker ikke logisk sett heller. Det er det som er så skummelt med det. Og selv om man kunne gjennomføre det, og selv om man fikk vind til å blåse mer og sola til å skinne hele dagen, så handler det om penger. Fordi igjen, vi trenger billig kraft, og vi trenger overskudd av kraft for å opprettholde det vestlige samfunnet og velferdssamfunnet vårt. Sånn er det. Det er derfor Kina bygger kullkraftverk. De bygger hundrevis av kullkraftverk, så det finnes ikke noe grønt skifte der ute i verden. Det blir mer og mer bruk av fossil energi. Og heller ikke det skriver media om. De vil ikke vite om det, vil ikke, fordi det ødelegger denne store grand plan og denne grønne revolusjonen som Norge angivelig er inne i, men som rett og slett ikke er sann. Og tanken om alt dette her sånn, det kommer jo ikke fra forskere eller energipolitikere eller energiingeniører eller kraftingeniører eller sånne ting. Så det er ikke de som har laget denne tanken om at kullkraftverk skal vekk, og vind og sol kan erstatte fossil energi. Nei, nei, nei. Den tanken, den kommer fra fanatiske aktivister, altså miljøvernaktivister, som hater olje, hater fossil energi, og alltid har gjort det. Og de har en religiøs overbevisning om at de har rett. Og ingen argumenter eller bevis i hele verden kan få dem til å skifte mening. De tror at vinden i fremtiden, bare vi vindmøller nok, så blåser det hele tiden, og sola skinner hele tiden. Og dette er de samme folka som gjør hovedstaden vår Oslo til en sykkelby. Altså Oslo, det er en iskald, blåsende, bratt og glatt
by 9 måneder i året. Det skikkelig ubehagelig å sykle. Og likevel så tror de altså, inni hodet deres så det paddeflatt og solskinn her hele året, og de lager sånn juli-politikk. Ok, så hele Oslo styrt etter politikk for solskinnsdager i juli, men det bare det at Oslo ikke solskinnsdager i juli, det faktisk veldig få dager som solskinnsdager i juli. Og resten av året så Oslo Oslo, så disse innflytterne som har kommet hit og lagd denne sykkelbyplanen, de kjenner ikke Oslo, kan ikke Oslo, forakter Oslo og har ingenting i Oslo å gjøre, spør du meg. De forstår ikke Oslo og rett og slett gir fingeren til Oslo. De burde flytte til Amsterdam, der hører de hjemme. For der det paddeflatt og ganske lite snø. Men det noe så. Men det denne her intense troen blant aktivister at de har rett. Og den religiøse overbevisningen om at nå oljealderen over. Den har blitt smittet over på Arbeiderpartiet, på Høyre, til SV, til Venstre, til Kristelig Folkeparti, til i stor grad også Senterpartiet og Fremskrittspartiet. Alle de store partiene har omfavnet dette grønne skiftet. Som skal løse klimafloka, men det grønne skiftet, dette har ikke evnen til det. Og ja, det finnes grønn vekst, men det lønner seg ikke. Det koster enorme summer, og vi får ingenting igjen for det. Og det finnes grønne jobber i 10.000-vis, men alle subsidiert og betalt av deg. Og det finnes grønn Det finnes en grønn omstart, eller de prøver en grønn omstart, men ingen av resultatene viser at det lykkes. Og hvis du var statsminister, og det kunne du vært når du har lest boka mi, da ville du vært mye smartere enn en statsminister i hvert fall. Da ville man tenkt at ok, her risikoen veldig stor for samfunnet, jeg bestemmer over samfunnet, jeg har kontrollen, jeg får også skylda hvis noe går gærent, så jeg ville da vi gjør et prøveprosjekt. Okay? Nei, jeg vil ikke bygge vindmøller og gjøre hele Norge grønn, og grønn omstilling i hele Norge. Vi tar grønn omstilling i bare Oslo. Eller kommunen ut på Vestlandet, men gjerne hele Oslo. Og så kutter vi alle ledninger til alle kraftstasjonene rundt omkring, fordi de skal jo bort. Ikke her i Norge da, men vi later som i Tyskland, hvor det kullkraft. Så setter vi opp vindmøller som kan levere strøm til Oslo by. Og så setter vi opp noen vindmøller ut på Vestlandet et eller annet sted, hvor det står allerede, og så overfører kabler til Oslo. Og så tester vi om dette funker. Ok? Da kan vi få testa hvor mye, og så kan vi bygge noen på Holmenkollåsen, for noen monstermøller på Holmenkollåsen, det hadde jaggu Oslo fortjent. Disse her, gjerne en på toppen av Stortinget også spør meg. For dette et sånn Oslo-fenomen. De forstår jo ingenting av Vestlandet, eller naturen der ute, eller hva som man egentlig offrer. De driter i også Tina Bru. Helt blåst, helt uinteressert i hva som skjer rundt seg, bare grønn kål i huet. Så hvis vi gjør denne testen, da får vi svaret. Okay? Da isolerer vi en by eller et fylke eller et kommune fra alt fossil energi og all annen energi. Så setter vi opp vindmøller og solpaneler, og så ser vi om det samfunnet klarer seg. Og når det slutter å blåse, og det blir mørkt om natta, og det blir vinteren, så kan vi se om da overføringskablene fra Vestlandet klarer å holde liv i den byen. Og så ser vi, og vi kan ikke gi Oslo noe hjelp. Vi skal ikke jukse, fordi dette det grønne skiftet. Nå skal vi sette Oslo i 2050, hvor de faktisk da skal prøve dette. Og det kommer til å gå til helvete. Ja, ok? Det kommer til å gå til helvete. Og så kan man selvfølgelig bygge hydrogen, men da trenger du faktisk overskudd av kraft, fordi krafttapet i hydrogen på nesten 80%. Sånn at energitapet på 80% når du skal produsere hydrogen, skal du frakte og sånn. Og det koster også astronomiske summer, så der har du enda en utgift som du skal betale. Så igjen, det i grunn en kjemperisiko, så ja, grønn vekst, ja, grønne jobber, ja da, grønn omstart, ja, dere prøver på det. Men virker det? Hva koster det? Og hva skal vi gjøre med politikerne hvis det feiler? Hva fortjener de politikerne da? Hva skal de politikerne selv gjøre hvis dette store samfunnseksperimentet de holder på med feiler? Er de villige til å gå av frivillig? Eller vil de rulle seg i kjære og fjær og heller flytte til Shetland? Eller en annen øy ute i havet, Bjørnøya, hvor som helst? Fordi vi trenger ikke sånne politikere. De tar en kjemperisiko, og de en risiko for samfunnet vårt. Og det pussige at
Dette vil heller ikke NRK eller noen av de store mediene snakke om, og det derfor de ikke snakker om denne boka. Jeg den no platformed, som det heter. Denne boka, ikke bry deg om det. Denne boka, den forklarer at dette et massehysteri, det massesuggesjon og massepropaganda, som gjør at man tror på det grønne skiftet, og tror at vindmøller og solkraft kan erstatte kullkraft, gasskraft og olje. Men det kan det ikke. Det helt umulig. Det teknisk umulig, matematisk umulig, det fysisk umulig, og det logisk umulig, og det økonomisk umulig. Og det siste kanskje det viktigste, fordi noen må betale for denne skiten. Okay? Vindkraft alt for dyrt, alt for ustabilt, og kommer ikke til å bli noe mindre dyrt og ustabilt i fremtiden, selv om du bygger 100.000 av dem, for de krever enorme mengder med vedlikehold, og de varer ganske kort. Og som sagt, de produserer bare omtrent 30% av tiden. Og samfunnet trenger strøm 100% av tiden. Så denne store planen funker ikke. Det man skal gjort et lite prøveprosjekt, og da har man fått svaret. I stedet for å omdanne hele Norge på en gang, og gjøre denne gigantiske omstillingen i hele Norge, fordi det rett og slett en katastrofe, og det miljøkrig som Stortinget driver med. Et lite prøveprosjekt ville gitt alle svarene de hadde, og da ville vi fått svaret at det samme svaret som i Tyskland, dette virker ikke. Det virker ikke. Det vi må gjøre, det å fortsette med gass, olje og kull, og det må vi fortsette med, og selvfølgelig atomkraft, gjerne forske på thoriumkraft og andre kraftkilder, bølgekraft, hva som helst, man må gjerne forske på nye ting, men man kan ikke tvangsinnføre det og bestemme seg for at nå har vi funnet løsningen, når det ikke løsningen. Og det det de grønne gærningene holder på med. De har bestemt seg for at nå orker ikke vente lenger, nå skal de seire, nå deres fikse ideer oppe i hodet deres. Nå har de hatt de fikse ideene, og nå skal det ut til hele samfunnet, og nå skal det gjennomføres. Basta, selv om det ikke virker. Og disse menneskene har ingen peiling på teknologi, eller kraftproduksjon, eller energipolitikk. Ingenting. De kan ingenting om det de snakker om, men allikevel så forbereder de seg altså retten til å bestemme teknologiens fremtid. Vi burde vente, gjort et prøveprosjekt og sagt, ok, dette virker ikke, da får vi heller bruke kull, olje og gass som før, til det dukker opp teknologi som faktisk kan erstatte det, og det ikke vindkraft og ikke solkraft. Så sånn blir man klokere enn en statsminister, fordi politikk handler om å være forsiktig, ikke revolusjonere samfunnet basert på fikse ideer. Så jeg synes du skal kjøpe denne boka, og så det veldig viktig at du sprer ord om denne boka, for det kommer ikke media til å gjøre. Og så kan du følge på YouTube, og jeg gir kommentarer, jeg svarer så fort jeg kan. Jeg har ikke briller på i dag, så da kan jeg ikke svare på spørsmål. Veldig lei for det. Men da takker vi for i dag, så får du ha god middag, og stå på, fordi du må nok jobbe litt hardere, fordi dette blir dyrt, og du skal betale for det.